Hallo, hallo, og hjertelig velkommen tilbake til Project DILF. I dag har jeg kommet meg til Skedsmokorset. Jeg trodde det var Jessheim, så jeg kjørte litt feil på veien hit. Kom si, kom sa. I dag skal jeg møte treningsfrue. En maskin av et kvinnemenneske. Hele Jessheims sjefsmilf, eller Skedsmo da. Og er liksom definisjonen på sunnhet og sterkhet og alt mulig. Hun har da noe som heter garasjeduellen. Hvor hun da inviterer folk hit til garasjen sin, som er her, regner jeg med. Så her bor hun da, vet du. Stort, fint hus på Jessheim. Prinsesse Jessheim. Nei, Skedsmo. Det er liksom samme høgge. Hallo! Koronavennlig hils! Ja, det gjorde du. Går det bra? Ja. Hyggelig å se deg igjen. Du, det her gleder jeg meg til. Klar for å trene litt? Ja. Ja. Jeg er det altså. Ja, jeg har satt opp en kul økt, så du kan jo bare bli min, så skal jeg vise deg. Ja, cool. Så her bor du. Her bor jeg, vet du. Da skal vi ut på veranda. Ja. Du, så gøy at jeg fikk lov til å komme hit. Du, veldig koselig. Det blir dritbra. Jeg gleder meg skikkelig igjen nå. Så vi skal jo selvfølgelig trene ute. Ja, kult. Dagens økt. Den ser dere her. Det er en teamøkt. Jeg har satt opp en teamøkt for at vi rett og slett bare, det skal ikke være noe press da. Vi skal ha det gøy, vi skal trene og vi skal fullføre. Ja. 40 air squats, 30 push-up, 40 ab mat sit-ups og 30 ground to overhead. Jeg skal selvfølgelig gå gjennom alt av øvelser. Ja, det er fint, for det der skjønte jeg ikke helt. Ja. Når vi er ferdig med den, så skal vi kjøre da garasjeduellens challenge, som da blir, du kjører 600 meter bike, jeg kjører 300 meter ro. Skal vi sette i gang? Ja, veldig gjerne. Ja. Se her, se hva hun har. Treningsfrau på bilen. Er det Harry eller fett? Taktikken nå er liksom egentlig å bare stå her, vente til de er nesten ferdige, og så spør jeg om de trenger hjelp. Sånn at jeg ikke sliter meg ut, ikke sant? Mitt pinligste øyeblikk? Det var når jeg bodde på et hotell i New York, og så skulle jeg sjekke ut, og så fikk jeg ikke på internetten på telefonen min. Og så går jeg bort til hun damen som står i resepsjonen og er sånn, hei du, jeg får ikke til internetten, gidder du å hjelpe meg med det liksom? Og så sier hun sånn, jeg bare gir meg telefonen din. Og det er jo greit, men det jeg hadde glemt da, var at dagen før da, så hadde jeg ligget og sett på sånne der big black greier, som da popper opp foran hun, og jeg blir altså så jævlig flau. Fordi at jeg er ikke noe flau over at jeg ser på porno, men når det kom sånn opp i ansiktet hennes, og det var liksom sånn, det var jo ikke noen sånn koseseks, det var jo liksom en gruppe folk, og da, nei, det synes jeg var fælt, det synes jeg var skikkelig fælt, og så ble jeg sånn, oh no, sorry, you don't need it, I can take it, and I don't need wifi, no, it's okay. Nei, det var ubehagelig, synes jeg. Ja. Skal vi bare fortsette oppvarmingen vår, eller? Ok. Så da skal vi kjøre 10 air squats. Ja. Så vi går ned. Åh, det er den der, ja. Ja, så kjører vi 10 sånne. Ok. Og 10. Så, 10 mountain climbers. Vet du hva det er? Nei. Nei. Da skal vi stelle oss i plankeposisjon. Pass på at hendene er under skuldrene dine. Og så vil jeg at kneet skal touche albu. Du har lange ben. Jeg har veldig lange bein. Det er fint da. Føler liksom fortsatt at magen stopper beina litt. Ok. Burpee. Vi skal jo kjøre litt burpee etterpå. Okay. Så det vil si at du går ned og hopper ut i planke. Og opp igjen. Bra! Hopper inn. Trekker ut hoppa. Okay. Hvorfor er alle dere treningsfolk så glad i oppvarming? Skadeforebyggende, og så er det godt å få kroppen i gang. Hvis vi begynner pang på økta, så tar det gjerne litt tid før man blir god og varm. Mot det vi skal gjøre. Ja, det sier Nicoline også. Det er det vi gjør nå. Det er varm, jeg. Det gjør jeg også. Jeg må swipe opp for noen nye skoter, jeg. Der børjer vi. Hvor holder man da? Her eller her? Ok, da gjør jeg det. Tenker jeg at du fortjener jo å være sterk når du
står så mye på som det der. Oi, jøye meg. Det gikk unna. Er du sikker på om man skal ha tre runder med det her? Hvis ikke, kan man ikke begynne med det andre. Ja. Det er jo ikke noe vakt der da, så man kommer forbi hvis man vil. Da har vi kommet i gang med treningen, og jeg er veldig imponert over Sebastian. Han har god teknikk, har fin flyt, og han syter ikke så mye som han gjorde sist. Altså, man blir jo veldig motivert av å henge med disse spreke folkene. Jeg føler at jeg begynner å bli fin i formen, og samtidig så henger jeg bare med sånne kjempefitte mennesker, som er alltid den sykeste, uansett. Oi, ja. En skott, ja. Oi, ja. Ok. Ja, det var sånn, ok. Gjennom tre runder, og vi har fullført 40 burpees. Jeg mistenkte at han kom til å prate litt under økta, derfor måtte jeg legge til 40 burpees, så sliten det ble han. Men nå tror jeg godfølelsen er på vei tilbake, og jeg er veldig, veldig stolt av Sebastian. Han har gitt en god innsats, så tommel opp. Nå er vi snart ferdig med treningsøkten her hos treningsfrue. Det har jo vært gøy, det føles deilig nå. Og nå har vi en sånn siste challenge da, som hun har satt opp, hvor vi rett og slett skal konkurrere mot hverandre. Jeg håper jeg liksom ikke havner så langt bak. Det hadde vært jævla gøy å vinne da. Da har du fått på deg vest. 10 kilos. Bare husk at jeg bærer mye mer enn det der, hver eneste dag. Det her blir spennende. Økta, yeah. Vi har 2 minutter fra du setter deg på sykkelen, og jeg setter meg på roinga. Yeah. Du skal sykle 600 meter, jeg skal ro 300 meter, for det tilsvarer det samme. Yeah. Det går fortere på sykkelen. Okay. Når du er ferdig å sykle, og jeg er ferdig å ro, det kan være forskjellige tider, yeah. Så skal du rett ned og gjøre knebøy. Yeah. Åh, det blir tungt. Så vi teller hvor mye knebøy du, hvor mange du klarer, okay. Innen det har gått 2 minutter. Ja. Det er skoen din. Greit. Veldig klar. 5, 4, 3, 2, 1, kjør! Kom igjen, det er så mye! Jeg greier ikke. 1, 2. Nå er jeg en psykopat. Åh, fy faen. Du er gæren. Oi. Hei, hei, hei. Det er jeg jo. I rumpa og munn. Fy fader, du er så godt trent. Jeg var redd du skulle ta meg veldig stressa når vi gikk litt. Hvor mange smash-poser tror du man har trent bort nå? Hva sa du? Hvor mange smash-poser tror du man har trent bort? Nei, det har jeg ikke anet om. 1. Det må være minst 3. Men uansett, da kommer jeg bare 16 sånne opp og ned bak treningsfrua. Det er jeg dritfornøyd med. Ja,
Ja, knebøye. Knebøys, ja. Så her på Skedsmokorset har det vært veldig hyggelig. Veldig bra. Tusen takk for at jeg har fått komme. Jeg legger Camilla sin, YouTube i linken under her, så dere kan bare gå og sjekke ut hennes video der. Tusen takk for at du så på. Neste gang jeg her på Project Div, så husker jeg ikke hva jeg skal gjøre. Jo, Kenneth Berg. Nei. Ja. Skal jeg trene med en eller annen godt trent person? Og så blir det bra. Så blir vi kvitt denne her magen her til slutt. Ha det!